Jeg når ut til ganske mange hver dag. Når jeg skriver en blogg der jeg har 15 000–20 000 lesere, og en Instagram med over 700 000 følgere. I min skatteligning sto det noe sånt som 4,2 milliarder. Ja, det er gøy å ha makt. Det syns jeg. Det er jo ikke noe å legge skjul på. Alle vil jo ha makt. Ja, man kan vel si i dag at penger fører til makt. Vi har vel vært en av de største familiene i Norge i snart 200 år. Jeg har skadet mange. Det tror jeg. På Instagram så har jeg 714 000 følgere, tror jeg. Altså, unge jenter blir ekstremt påvirket av ting i sosiale medier. Det er veldig gøy at jeg kan påvirke folk. Men jeg tenker også at det er litt skummelt. Instagram det begynte jeg med i slutten av 9. eller 10. klasse, kanskje. Det er et par år siden. Jeg lagde en konto, skrev det på bloggen, og så fikk jeg liksom 2000 følgere første dagen. Og så husker jeg liksom målet var 100 000, og da skulle jeg se meg fornøyd. Og så fikk jeg 100 000, men det er jo, har jo fortsatt etter det. Bloggen min handler veldig masse mote. Så jeg tror leserne mine syns det er ganske gøy å se hvordan jeg kler meg. I dag så er jeg på meg en mega skinnjakke som jeg har designa i brun. Det blir veldig masse brukt. Oi, det var jo kjempefint. Ja, det likte jeg. Så det går bra. Nice. Mm-hmm. Jeg har jo følgere fra hele verden. Og så ser jeg liksom at jeg står i landskap der det bare fjell og fjell og tre og skog i bakgrunnen. Så det, ja, det er veldig gøy. Ja. Men skal vi se som røyk? Ja. Det var dårlig. Da tar vi det samme igjen. Vi er nå på ferden. Dette er kontoret til familiebedriften vår. Pappa startet ferd rundt 1990–2000 etter at vi hadde solgt Tidemanns tobaksfabrikk. Det er jo mange som har sagt at vi har blitt rike på feil premisser, og at det har jo skadet mange mennesker og slike ting. Men hva pappa og de på ferd har gjort i dag, er mye større enn hva de klarte å gjøre på Tidemann tobaksfabrikk. Nå i dag består ferd av seks deler. Så nå det siste halvåret har jeg jobbet i sosiale entreprenører. Her. Mennesker som er en sosial entreprenør, er ute etter å finne en løsning på et sosialt problem. Katinka? Hæ? Jeg bare lurer på noe. Jeg skulle sitte i den juryen for NM for ungdomsbedrifter. Mm-hmm. Og det var det. Den er 29. til 30. april. Ja, det er den, ja. Jeg har jo vokst opp med denne familiebedriften, så vi har jo alltid blitt forklart hva det er vi eier. Når du nå skal velge ikke bare beste sosiale entreprenør, men velge beste ungdomsbedrift, så blir jo det viktig å velge den rette. Det er et stort ansvar. Det er veldig mange mennesker som er involvert, og deres familie og liv og arbeid. Det er jo et selskap som pappa og veldig mange har lagt mye tid og engasjement i, og som har litt av restene fra min farfar og oldefar. Jeg ser på de verdiene som Ferd har, og de verdiene de har lyst til å bringe videre, som er veldig viktige. Og de er også mine verdier. Så her er da pappa. Han lever fortsatt. jeg tror denne fikk han lagd for 2 år siden, kanskje. Okay, jeg syns den er ganske fin. Den ligner veldig godt på pappa. Han har litt store ører, men det har han jo. Det er ganske kult fordi disse to, både Johan og Nikolai, de er blitt laget av Gustav Vigeland. Det som er ganske spesielt med alle disse 5 mennene som lever og har levd, er at de har alle vært menn, og alle vært førstefødte gutten. Så nå videre så er det jo meg og min søster. Vi er de første jentene på 6 generasjoner.
som har tatt over eierskapet da, i familiebedriften. Så det ganske kult. Det er rart å tenke på at jeg når ut til sånn andre siden av jordkloden, liksom. Og her sitter jeg i lille fødde på rommet mitt. Dessverre så er det sånn at man tjener penger med å spille på, en måte på sex, da. Det gjør man. Det er ikke noe å legge skjul på. Jeg synes man skal få legge ut hvilke bilder man vil. Jeg legger ut bilder av kroppen min. Greia var at jeg så at det slo bra an. Så hvorfor skulle jeg ikke fortsette? Ja, jeg har brukt det som en måte å få flere følgere på, da. Og det er sånn det fungerer den dag i dag. Ja? Hei, det er mamma. Snikk du med bildet i dag? Det var kjempebra bildet. Ja. Vi tok bildet opp på fjellet. Mm. Du likte det? Ja, det var noe fint, da. Bortsett fra det var litt kort kjole. Men... Ja, men dette ser bra ut, dette her, da. Det blir sikkert veldig bra. Ja. Men du, nå er det snart middag. Middag om en halvtime. Så da er du klar, eller? Høyt middag. Pannekakke. Nei. Vi har kyllingvokk. Okay. Ja. Har du håpet å ha pannekakke? Med såpass mange lesere og følgere, så har jeg veldig stor makt. Og det merker jeg veldig godt. Når jeg skriver for eksempel innlegg på bloggen, skriver om et sminkeprodukt, sant, som jeg har testet og jeg liker, så skriver jeg om det, jeg anbefaler videre, og så ser jeg liksom allerede at mange som kjøper det. Ja, nå har bildet logget ut i 20 minutter, og det har... Nesten 3000 likes. Så ja, det er jo veldig mange igjen. Det er jo skikkelig rart å tenke på, egentlig. Jeg synes det er dumt at folk streber etter å se ut som meg. For jeg er jo veldig tynn, og det vet jeg. Jeg ser det som at jeg får sånn kommentarer på Instagram om at ja, nå skal jeg sulte meg selv i 3 dager, liksom, for det ser sånn ut. Og da tenker jeg bare, wow. Så når jeg får kommentarer om det, så sier jeg liksom at du må være fornøyd med deg selv, sånn som det. Og jeg skal ikke strebe etter å se ut som meg. Kristina, nå er middagen klar. Nå må du komme. Ja. I dag er vi her på Norges varemesse på Lillestrøm, hvor det arrangeres Norgesmesterskapet i ungt entreprenørskap. Jeg sitter i juryen for UB, ungdomsbedrift, hvor vi skal kåre Norges beste ungdomsbedrift 2015. I min skatteligning sto det noe sånt som 4,2 milliarder. Ja, man kan vel si i dag at penger fører til makt. Men når man hjelper andre, så synes jeg at da er det lov til å bruke den makten man har. Så jeg vil gjerne vite litt mer om dere. Ja, vi er Trashlok UB fra Spjelkavik videregående i Møre og Romsdal. Og vi har laget dette produktet her nå. Det er en såkalt Trashlok, da. Vi har kalt den det. Mm. Og den skal da sikre bossbøtta mot vind, så ikke den åpner seg. Fancy. Mm. Det er jo smart, da. Mm, og det blir jo bare mer og mer ekstremt, da. Det kommer jo flere og flere stormer. Ikke sant? Så vi tenkte det var en lur idé. Lykke til. Jo, takk skal du ha. Ha det bra. Jeg føler at vi i familien klarer å bruke makten på en god måte. Hvor vi klarer å ikke bare bruke pengene på en ny bil, et nytt hus, eller et fly eller et eller annet sånt. Men det er heller fokus på sosialt entreprenørskap, eller skape arbeidsplasser, eller bidra til ulike prosjekter og sånne ting. Det synes jeg er viktig når man kommer fra en sånn familie som jeg gjør. Jeg føler et visst press i og med at jeg kommer fra den familien som jeg gjør. Men selvfølgelig, det er jo positive ting ved makt. Det er bare du må klare liksom å gjøre det til en positiv ting for andre, og ikke bare deg selv. Det synes jeg er viktig. I dag er jeg på klesbutikken MQ Oslo for å promotere skinnjakka jeg hadde sendet på Yokohama. Man kan
treffe meg og ta bilder med meg og prate med meg. Sånn. Jeg gleder meg. Altså, hadde jeg ikke hatt blogg, så hadde sikkert hverdagen vært helt annerledes. Så, ja. Men jeg trives veldig godt. Så. Det er spesielt sånn når jeg møter leseren min på ekte. Når jeg for eksempel går på gata og det kommer noen små jenter bort på 14 år liksom, og spør om jeg kan ta bilder med meg. Og så bare, jeg digger bloggen din, du er så pen. Liksom. Og da tenker jeg, liksom, det er disse her jentene jeg sitter og skriver til hver dag, og disse her jentene jeg påvirker. Sånn! Håper det blir bra. Og da, altså, det er en tankevekker for meg. Bloggere har utrolig stor makt, og det når ut til mange. Problemet er at folk ikke ser at man kan være tynn og sunn. Det er det som er. Med en gang man ser tynn igjen, så bare wow, anorektisk. Men det er jo ikke tilfellet. Unge jenter blir ekstremt påvirket av ting i sosiale medier. Jeg har, altså Instagram-profilen min, det kan ha skadet mange. Det tror jeg. Norge er et veldig godt land å vokse opp i. Vi som er så heldige å kunne vokse opp på en sånn trygg økonomi. Det er rart å tenke på hvordan unge kan ha makt i dag. Nå har vi sosiale medier som er utrolig dominerende. Og ja, det er skikkelig rart å tenke på, synes jeg, egentlig. Det er jo veldig lett for meg å si at man trenger ikke penger for å være lykkelig, fordi jeg har penger. Men jeg synes det er viktig heller å ha mer fokus på helse, og familie, og venner og slike ting. Det er ting du kan bli rik på. Og som jeg, liksom, jeg kommer fra Lillefødde. Liksom. Hvem hadde trodd at jeg skulle kunne påvirke andre? Nice.